How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann og en kvinne snakker mens de ser på en avstemning angående barns favorittfag. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. Å, la meg se. Å, kroppsøving er på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving er fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn i disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn er historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert i andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Å, politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Å, det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare i disse dager. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? En mann og en kvinne snakker mens de ser på en avstemning angående barns favorittfag. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. Å, la meg se. Å, kroppsøving er på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving er fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn i disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn er historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert i andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Å, politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Å, det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare i disse dager. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.